Vixen, for et fint navn. Det står her at du kan imitere egenskapene fra dyr i nærheten. Hva så? Lager du fuglelyder eller noe? Bip, bip! Neste! Cyborg, slapp av. Han unnskyldt, Vixen. Han ikke så glad for våre nylige personalforandringer. La oss se hva du kan, Vixen. Så lame! Det der var så lame! Lamey, lamey, lamey! Sorry, Cyborg, men ser ut som vi har funnet vår nye Titan. Jeg nekter å bo med henne. Neste! Hyggelig å hilse på deg, Boana Beast. Boana Beast? Har du planer om nytt navn, eller? Cyborg? Hvis du trenger noen bukser, så kan jeg skaffe deg noen. Nok nå. Blant annet. Cyborg! Ok, kan ikke du demonstrere kreftene dine for oss? Må du bruke Silky i demonstreringen? Det er sikkert helt trygt, Star. Jo, mitt navn er Detektiv Ape. Neste! Jeg heter Beast Babe. Neste! Og vært et forsøk. Unnskyld oss. Vi er Wonder Twins. Vi har hørt at dere holder audition i dag. Vi er så store fans, liksom. Dere aner ikke. Flott. Vis oss hva dere kan. Wonder Twin krefter aktiver! Bli til tiger! Den tigeren er dødskul! Bli til vann! Den tigeren er dødskul! Jeg kan også bli til is og gass. Gode nyheter, Gina! Du er ansatt! Yes! Zan, vi gikk dessverre for noe annet. Vent! Vi trenger hverandre for å aktivere kreftene våre, så det er enten alt eller ingenting med oss. Det kan bli et problem. Gode nyheter! En stilling ble akkurat ledig, som vår resepsjonist. Titanstårnet, du snakker med Sam. Nei, han jobber ikke her. Prøv Batmans hule, du. Jeg beklager, men jeg har ikke lov til å gi fra meg det numret. Hei, Jaina! Hvordan er den nye jobben da? Ikke tid til å prate. Vi er midt i et slag. Må bare aktivere kreftene mine. Åh, greit. Wonder Twin-krefter, aktiver! Bli til kangaroo! Bli til resepsjonist! Titanstårnet, du snakker med Sam. Nei, prøv Batmans hule! Batmans hule!